jeg har alle hatt denne her. Jeg fikk den i egg da, så jeg har hatt veldig, veldig flaks med å få den. For når du får i egg, så får du også veldig mye candy også. Da ble den større. Oi, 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 dette, denne her har jeg ikke, faktisk. Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg tenkte ta og evolve litt, så jeg spent på hva jeg får. Jeg har vært og farmet litt i noen par dager nå, så la oss bare starte. Jeg håper dere ser skjermen her sånn helt ok. Hvis den ufokusert, så beklager jeg for det. Jeg skal prøve å gjøre litt manuell fokusering. Det første jeg har lyst til å evolve, det er egentlig denne ponya, eller hesten. Denne her er på 965 combat points, så det er ganske høyt. Ettersom at vi ikke trenger den der, så tar vi og sletter den. Da vi går inn på denne her, vi har 50 av 6 candy. Så det vil si at vi kan ta og levele den opp litt grann. Nå kommer den i 988 combat point. Vi har råd til en til, så da leveler den opp. Da håper jeg kommer opp i 1000. Dette ser lovende ut. Så det vi gjør da er å trykke på evolve. Og så er vi spent på å se hvor høy denne combat pointen kommer på. Jeg har alle hatt denne her. Jeg fikk den i egg da, så jeg har hatt veldig, veldig flaks med å få den. For når du får i egg, så får du også veldig mye candy også. Da ble den større. Oi, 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 denne her har jeg ikke, faktisk. Og nå kommer tingen. Den kommer i 1472. Og det er langt innenfor det. Det er virkelig langt innenfor. Det er wow. Vi har også Grow, denne lille, jeg klarer ikke å uttale den, men lille, hva skal vi si, tigeren eller løven, man kan kalle den. Vi tar og prøver å levele opp den så mye vi klarer. Jeg vil prøve å få den opp i 800, det har vært veldig gøy. Vært veldig, veldig gøy. Det får holde med 889. Så da tar vi og evolver den. Nei, har jeg faktisk. Jeg evolvet den siste gang. Jeg gjorde ikke det på video, men jeg evolvet den. Så jeg håper at jeg kommer til å slå den jeg har, da, som er på 800 og sånt. Jeg har litt... Skal vi se om vi klarer å slå den. Hvor mye kom den? 1993. Det er innenfor det. Det er innenfor. Vi kan ta og levele det opp også. Da kommer den på 2000. Det er ganske sterk monster, da. Wow. 2078. Nei, vi tar den en til. 2120. Ja, det er langt innenfor. Neste er at vi bare tar og evolver denne Omanite. Det er en sånn der, hva heter det, en sånn, hva heter det? Snegle heter det. Eller jeg kaller det snegle. Den blir større. Jeg er litt usikker om jeg allerede har den. Jeg får så veldig mye i egg, for jeg samler egger, for jeg kjører litt rundt på min Ninebot, og så får jeg jo mye 10 kilometer egg da. Så her er det spennende. Nei, vi hadde den ikke. Se den da. Og det ser ut som en blikksprut, men det er jo ikke det da. Hva kom den opp i? Den kom opp i 1000... Opps, nå var det ikke noe fokus her. 1459 kom den på. Jeg har lyst til å også levele opp Nidorino, så da leveler vi bare opp den. Den har jeg spart, eller bommet jeg nå, jeg vet ikke om det var den lille. Og nå tror jeg kanskje det dreit meg ut. Det finner vi ut. Nei, det gjorde vi ikke. Den ble tjukk da. Ah, den har spist mye mat. Nå glemte jeg å aktivere løkkegg da. Det var ikke så smart. Så da får vi gjøre det. Fordi løkkegg, det gir meg dobbelt XP da. Så da går vi på inventory her, og så tar vi og kjører den siste løkkeeggen vi har igjen da, sånn, og så går vi inn til Pokémon. Så da kommer vi til å levele opp Execute. Det er fire egg. Det er fem egg er det, som da egentlig bare storkoser seg, så vi tar og evolver den. Så dette er spennende, altså i mitt område, jeg bor i Torsjø-området, og der så er det veldig mye spawning av, åh, er det sånn det ser ut? Uansett, det er veldig mye spawning av Execute Egg. Jeg mener denne her kan oppgraderes en gang til, eller tar jeg kanskje feil? Nei, jeg tror jeg tar feil.
Den kom i hvert fall i 1755. Nå begynner jeg å få ganske høye Pokémon der. Det også en fordel for meg å ha litt høyere Pokémon, for da kan jeg ta og sette det på gymmer. Det neste vi skal ta og evolve jo Nidoqueen. Den andre... Nei, det hadde jeg allerede gjort. Jeg bare tullet med dere. Det neste vi skal oppgradere Dratini. Full oppgradert Dratini blir til en Dragonite, eller det jeg har, den der dragen. Men jeg kommer ikke til å evolve den der til neste generasjon, hvis ikke den her blir ekstrem høy da. Fordi jeg allerede har full oppgradert det, men jeg har ikke den her. Det har jeg ikke. Så det blir en måte en, hva skal jeg, vannslange, slange synes jeg det ligner på. Den her kom opp i 1112, så det jo, det innenfor, alt innenfor. Vi har, den her jeg har lyst til å level opp. Skal vi se, vi leveler opp den der, litt grann, ikke mye. Men vi leveler den opp slik at jeg kan få den så nærmest som mulig. Nå kan jeg ikke oppgradere den, så da tar vi og evolver den. Nå har jeg vært ute og farma i, jeg vet ikke hvor mange dager jeg har vært og farma. Jeg har gått i plasser i plasser, jeg har jo... Det var en dag jeg drev og kjørte rundt i 3 mil. Altså jeg kjørte 3 mil for å få ting da, for det liksom forskjellige location og forskjellige tidspunkter, virker det som da. Og i går så var jeg og skulle farme Pikachu, og jeg fikk det til slutt da. Den her kom bare i 922, så det var ikke det beste jeg har sett da. Vi kan evolve den en gang til, så det, ja, da er den innenfor da. Men vi har ikke nok da. Neste jeg har tenkt å evolve, det kan få bli Pikachu. Pikachu er i 505. Jeg prøvde å få Pikachu i rundt 600, men det fikk jeg ikke til da. Så da kan vi ta egentlig bare og levele den opp. 530 er den på nå. Da tror jeg tar og kjører siste evolving da. Nei, siste oppgradering. Da er det oppe 543. Det er fortsatt under det jeg ville ha ned, det er 600. Men... Det er greit, Pikachu blir til en... Jeg kan ikke noe Pokémon, altså jeg kan ikke si hva den heter før jeg ser navnet da. Men det skulle være at Pikachu skulle kunne farmes på likevel Munch-museumet. Men jeg var der i mange timer, og jeg følte at jeg ikke fikk nok Pikachu da. Jeg fikk det til slutt, men det tok sinnssykt lang tid da. Det heter Ratchu, og den kom i 1242, og det er langt, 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 langt innenfor. Denne tar vi bare og evolver. Hvis jeg husker riktig, så skal det få flere armer, men jeg er ikke 100% sikker da. Det er det som er tingene. Jeg har jo som sagt aldri spilt Pokémon. Nei, jeg bare tuller med det, den ble ikke flere armer. Den ble litt større med boksehandske til meg. Men, hva ble den oppi da? Klarer den å komme opp i 900? 1199, så det jo langt innenfor. Så har vi da Ekans, som slangen. Den er i 459, så jeg tenkte at vi kan ta og prøve å levele opp den. I hvert fall til... prøve å komme til 500, fordi jeg har ikke så veldig mye døst igjen da. Jeg startet på ca. 96.000 døst da. Og nå har jeg igjen 3.000, så vi tar bare og evolver den der. Denne skal bli en kobra, eller er det neste generasjon? Jeg er litt usikker om det blir en kobra. Jo, det blir den. Eller om den heter kobra, det noe annet, men det en lignende kobra-slange. Tada! Den kom Arbok, den kom i 1082, så alt innenfor. Vi tar og oppgraderer denne katten her. Nå har vi ikke nok døst til at jeg vil gjøre det da. Denne her har jeg sett en kompis av meg, eller en kompis av Lloyd da, som evolver denne her, og den blir til en katt. En større katt da, så klart, for denne var allerede en katt da. Det ikke noe pen, den har søtt ansikt, men det det da. Så jeg håper på at jeg klarer å få det her opp i hvert fall 1000. Hvis ikke så blir jeg litt skuffet faktisk. Ok, jeg blir litt... Det innenfor. Den på 959. Helt innenfor. Nå jeg sånn som liker å ta vare på Pokémon samme hvilken leveler jeg i, egentlig. Diglett. Den har begynt å spåne veldig mye på Grynerløkka.
Så da tok jeg meg en runde der og farma det da, pluss jeg fikk litt egg da. Da er vi spent på hva den blir til, ja, den blir litt større bare. Hva kommer den opp i da? 700, 800, 700, 800, 661, så det var ikke så veldig, veldig mye da. Har vi mer kanelvolum nå? Jeg tror det var alt. Det var alt. Det var alt. Da kan vi gå og se hva vi har da. Da har vi fått litt høyere Pokémon. Vi har Dragna, som jeg allerede fikk for noen dager siden. Arcane. Vi har fått den Executor, eller hva den utkalles. Utkalles, ja. Uttales. Og så fikk vi en Rapid Dash. Også Omstar, tror jeg. Og så tenkte jeg å kunne å oppgradere den Eevee'en da, så snart tilbake med hvordan Eevee'en blir oppgradert. Det finnes en måte å bestemme hvilken evolve man vil få ut av Eevee da, så jeg skal vise hvordan det gjør det. Så der, da har jeg tatt og sett litt på YouTube, forhåpentligvis har jeg gjort det riktig. Usikker også om det ser speilvendt da, jeg håper ikke det gjør det. Uansett, hvis jeg har gjort det riktig, så skal du skrive den Pokémon du ønsker å få i evolve av Eevee. Jeg har de to andre. Så vi prøver å få levelet opp den her litt. Vi bruker det døsten vi har på den, tenkte jeg. Slik at vi... Hvor ble den av nå da? Hvor ble den av nå da? Nå ble den borte plutselig. Ja, vi kommer tilbake. Vi fant den tilbake da, heldigvis. Oi, vi skal ikke skru av telefonen da. Ok, vi får ikke levelet opp den mer, fordi jeg ikke har mer døst da. Så jeg navner igjen Tapiro. Pyro. Forhåpentligvis så får jeg det jeg vil ha. Hvis jeg ikke får noe, så var det waste å farme den, even. Bare den er veldig vanskelig å få hos meg. Ja, vi gjorde det riktig. Så, slik ble det enda. Så det funker, det er et triks. Du bare navngir det av even du ønsker å få, og så får du da det du ønsker å få da. Hva heter den? Heter den Pyro? Den heter ikke... Nei, den heter... Da var denne episoden her over. Jeg håper du likte denne evolven av Pokémon GO. Jeg fikk veldig mange bra. Og hvis du likte den, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på. Og hvis du har fått noen kule Pokémon, gjerne kommenter det. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det også. Fordi da kan du bli en del av Skywishler. Så ses vi til en ny episode. Ha det bra.